Noen veker så er det litt sånn at en plutselig mister litt kontroll på hva dag det er og sånne ting. Men nå føler jeg nesten jeg mister litt kontroll på hva måned det er, for plutselig så var det jo E3. Ja, ja. Det er veldig rart. Det er rare tider vi lever i. Nå er det jo pressekonferanse galore. Det har jo vært både Ubisoft, Nintendo, Sony, og nå er det Tokyo Game Show som skal ha noe Xbox-greier. Ja, Marvel og Disney hadde pressekonferanse. Ja. Square Enix driver med pønske på et eller annet. Ja, ja. Alt skjer nå. Vi kommer selvfølgelig til å snakke litt om det senere i podcasten. Vi har jo også en solid spilluka-episode, hvis du ikke har fått med deg hva vi snakker om. Men uansett, hvordan går det med dere? I dag er, jeg glemte å si hvem jeg er. I dag er det meg, Frida Landmo, og i dag har vi med meg Carl Martin Hågsnes og Rune Fjell Olsen. Hallo, folkens. Hvordan går det? Hallo, Frida. Det går bra. Ja, det går fint, men jeg er litt sånn lettrørt i dag, fordi jeg havner jo av og til inn i sånn her loop på TikTok, i populære emneknagger og sånne ting. Og nå, da, i dag tidlig, så satt jeg da en halvtime og så på svarte jenter som satt og gråt fordi nye Ariel i Den lille havfruen har samme hudfarge som dem. Ah. Det er altså så utrolig rørende. Og så må jeg innrømme at jeg ble litt sånn paff i starten, fordi jeg trodde det var Halle Berry som var hovedrollen. Og hun var litt gammel for ja, for det hadde kanskje litt opp i året, ja. Ja, men det heter Halle Bailey etter hun, så det er nesten Halle Berry, men det er en litt annen Halle. Ja, men altså, dette er jo en veldig sånn der ektefølt greie på hvor viktig det er med representasjon da. Ja, når du ser de reaksjonene så skjønner du hvorfor det har noe å si. Ikke sant? Mm. Det er, jeg blir både rørt og veldig glad også, at det er et fint tegn i tiden at man ikke er blendet hvitt overalt når det er snakk om helter og prinsesser og sånne ting. Så det var en flott halvtime, og menn da litt sånn tårer i øyekroken, klump i halsen, rørende. Så en spesiell start på dagen, egentlig. Hva har du spilt i det siste? I dag for oss, torsdag 15. september, så kommer... Ja, det var 15, ja. Jeg måtte dobbeltsjekke på klokken nederst på skjermen. Så kommer Metal Helsinger ut, og du har jo begynt på dette her, Rune. Jeg har det, og Svensen spilte jo dette her tidligere i sommer, mens det var ute som demo og ble... Litt sånn overrasket selv da, over hvor bergtatt han ble av den opplevelsen. Og siden jeg hørte Svensen snakke om det spillet, så har jeg gledet meg til å sette meg ned med dette her. Og det er jo litt sånn spesielt, fordi det er jo ikke både et svensk spill, og dette er jo folk fra Battlefield Bad Company 2 Liden, er han som startet det selskapet her. Du har folk fra Payday og Machine Games og masse da, av disse store svenske selskapene som har startet et nytt selskap. Og så er det jo Heavy Metal, vokalister fra masse kjente metal-band da, med da ny musikk skrevet for dette spillet her, og så er det jo published, utgitt av Funcom, som jo ikke er norsk lenger. Nei, det er dessverre. De har kontorer i Oslo da, men de er jo 100% eid av Tencent nå, så litt sånn, ok, de er norsk-kinesiske da, kan vi strekke oss til å si det. Så det er en litt sånn spennende skandinavisk utgivelse som får veldig mye positiv oppmerksomhet nå. Og det er, har jeg spilt en god stund, jeg skal anmelde det for NRK, så jeg skal være litt forsiktig med å komme med liksom alt for mange detaljer som er i anmeldelsen. Men det er fete greier dette her, altså. Og det er så deilig å spille et rytmespill. Jeg er veldig glad i rytmespill. Egentlig den første gangen jeg opplevde... Sånn, det å spille i takt med musikk, det tror jeg kanskje var første Sly-spillet, hvor det er en boss som heter Miss Ruby, hvor du må liksom trykke på trekant, firkant, runding i takt med musikken til Miss Ruby, ikke sant? Som er en sånn krokodille, New Orleans-krokodille. Og senere har jeg spilt liksom Luminous, Tetris Effect, masse Res, ikke sant? Hvor ting skjer i takt med musikk. Og det skaper en sånn spesiell stemning i kroppen mens du spiller. Du blir på en måte en del av spillet på en annen måte enn man blir i andre spill. Du kommer så veldig inn i en flyt. Ja, ikke sant? Og hvis dette rytmeaspektet er gjort riktig, da, så blir det ganske spesielle opplevelser. Og det nailer Metal Helsinger. Så jeg er veldig glad i den type musikk. Jeg synes det er litt kult å være liksom i
helvete med å skyte demoner, ikke sant? Det er Doom-aktig spillbarhet med guns og gore og sånne ting, bortsett fra at det er 12-årsgrense da, så er litt begrenset hvor mye gore det faktisk er. Det er 12-årsgrense på det? Ja, det er 12 pluss. Og det var, det var, det overrasket meg litt at det var det overrasket meg også. Litt sånn theme park-versjonen av helvete liksom. Mm. Men det føles altså så godt å spille det spillet her. Og det funker jo sånn at du kommer inn på en bane, så er det et komp, ikke sant? Et sånn grunnmur av metal. Ja, metal hexinger. Ja. Og så skyter du ting da i takt med musikken, får liksom perfect, perfect, good, perfect, perfect, ikke sant? Bygger opp en multiplier, og jo høyere den multipleren kommer, jo flere instrumenter kommer inn, plutselig så kommer det en lead guitar, ikke sant? Og så da til slutt så kommer vokalisten inn. Og da er du er i en metal-låt liksom, i helvete, og det føles så fett altså. Mm. Så de har fått det etter annet her som er ganske spesielt. Er det et spill som kan få Stranger Things-DLC? Så er det kanskje det her. Ja, det hadde vært perfekt. Mm. Fordi dette er ikke Eddie liksom i The Upside Down og Ja. Men dette er jo ikke helvete. Dette er på en måte en slags sånn der samling av menneskehetens forskjellige helveter. Eller sånn underverden. Så det er liksom Styx elva. Du har forskjellige typer liksom områder. Det er ikke faktisk helvete. Nei. Litt sånn Persona-style kanskje. Ja, kanskje litt. Ja. Men siste bossen er jo da på en måte sjefen for alle disse. Og i vår religion, også i kristendommen, så er jo da djevelen, ikke sant? Mm. Så, nei, men det er noe her altså. Jeg synes det er kult å se og bli litt misunnelig igjen da, på alle disse svenskene som har suksess med forskjellige selskaper, og så tenker de, nå har jeg lyst til å bare gjøre det jeg har lyst til å gjøre, og så starter de nye selskaper, og så lager de noe så fett som dette her. Mm. Det er litt ekkelt også. Så, men ja. Jeg har sett, nå er det jo spill, når spill har musikk i seg ofte, altså nå vet ikke jeg om det er det egenskrevet musikk til spillet, eller om det er eksisterende, men de har i hvert fall sagt at utgiveren har sagt at dette er et spill du fint kan streame og lage content av uten at du får noen DMCA issues, så da har de gått ut og sagt at musikken her får du ikke strikes for å bruke på stream og sånt. Så bra. Please stream, folkens. Ja, please stream og lag innhold, please. Ja, musikken er skrevet for spillet. Ja, så, kult. Jeg skal bare se, jeg har en oversikt over alle vokalister som er her. Du har Serge Tankian fra System of a Down. Du har Matt Heafy fra Trivium. Du har Randy Blythe fra Lamb of God og masse andre da. Mm. Så dette er fete metal-vokalister liksom, som kommer inn her. Det er, ja. Jeg prøver å tenke på hvilke rytmespill jeg faktisk har spilt, og det er ikke så mange, innser jeg nå. Det jeg har spilt mest er jo det der rytme-minigame i den lille havfruen-verden i Kingdom Hearts 2. det blir ikke så mye verre enn det, så det er liksom, jeg kan bare gå oppover. Har du spilt Theater Rhythm? Theater Rhythm har jeg spilt, faktisk. Ja. Men det er ikke så mye, for jeg spilte iPad-versjonen, og den var veldig sånn der super-monetized. Ja. Så jeg burde kjøpt 3DS-versjonen i stedet. Hva med Crypt of the Necrodancer? Det har jeg ikke spilt. Klang? Mm-hmm. Klang har jeg heller ikke spilt. Jeg har bare sett på Frida spillet på scenen. Altså, jeg er jo kjempeglad i sånne spill. Alt fra gitar her og sånne type ting til da... For, hva heter den Hyrule-versjonen? Ja, Cadence of Hyrule. Cadence of Hyrule, ja. Mm, den vurderte jeg å begynne på, men jeg kom aldri så langt. Men jeg har jo spilt Tetris Effect. Det er jo kjempebra. Ja, det er utrolig fett altså. Og jo, også det Melody of Memory selvfølgelig, Kingdom Hearts Melody, det var kult. Okay. Mm. Det er også veldig sånn Theater Rhythm-aktig. Elite Beat Agents. Mm. Elite Beat Agents, det har jeg lyst til å lage klassiker på, altså, for det er, det er så fett det spillet også. Så nei, men jeg koser meg med det her også, og det er litt sånn umiddelbart fett. Jeg har liksom tenkt om Metal Hellsinger da det ble annonsert første gang at dette var litt sånn gimmicky. At dette kommer ikke til å funke like bra som de sier det kommer til å gjøre og sånne ting. Mm. Det er så vanskelig ut, synes jeg. Ja, men jeg har valgt letteste vanskelighetsgraden. Jeg skal skru den opp litt, da, fordi det er ikke så vanskelig å få multipliers, men jeg vil ha den følelsen ganske fort. Mm. Så, og på det så går det helt fint. Det går helt fint. Så, ute på PC og PlayStation 5 og Xbox Series X og S, da. Så ikke de gamle konsolene, men de nye er det ute på. Jeg vet ikke hvordan det funker med håndkontroller. Spiller på PC. Det flyter bra også. Det er et helt godkjent skytespill i bunnen her. Så jeg tror ikke det skal være så vanskelig å komme inn i dette her. Nice.
kult. Jeg vil også bare nevne at jeg har fått Touch of Malice da, i King's Fall Raid. Ja, det har fått Touch of Malice. Du var så vidt innom det her om dagen at jeg fikk den. Ja, fått den. Jeg kan nevne, for det er så lurer, jeg skal ikke snakke om det nå, men jeg driver jo klippet senere blir en anmeldelse, og den kommer til helgo. Den er nesten ferdig, den kommer til helgo. Jeg gleder meg. Du har jo sagt litt på bak kameraene om at du er veldig positiv og sånn. Mm-hmm. Så jeg gleder meg veldig til å se den videoen. Det er jo fordi du har vært så positiv at jeg har begynt å spille det nå. Ja, det er sånn. Og jeg skal ikke snakke masse om det, fordi vi har gjort det allerede, men det er veldig gøy å være liksom nykommer til Xenoblade. Det eneste Xeno-spillet jeg har spilt er jo Xenogears, som er liksom det gamle PlayStation 1-spillet. Og dette her er jo noe litt annet. Jeg ble overrasket over hvor sånn MMO-aktig combaten var. Ja, den er veldig stilig. Den er veldig sånn, det minner meg om en del om Final Fantasy 14 og sånn. Mm. Så det, jeg har ikke helt føler jeg har kommet inn i kampsystemet enda, men det kommer kanskje etter hvert. Ja, men, det kommer seg. Det er på en måte, spillet er veldig god på å gradvis introdusere ting, så ting kan virke litt sånn enkelt i starten, men det kommer seg ganske fort. Ja, men det er bra. Og så, jeg visste jo om dette her fra før, for jeg har jo så vidt begynt på det første Xenoblade for mange, mange år siden. Ikke fullført det. Men det som er unikt med det spillet her er at det er veldig britisk. Det er ekstremt britisk. Ekstremt britisk hvis du spiller på ikke japansk, da. Mm. Så, og det er ikke sånn Game of Thrones gammel sånn britisk. Nei. Det er moderne britisk. Sånn så langt, hørt veldig rare aksanger, langt fra, ikke London nødvendigvis, liksom. Nei, sant. Det er mye, alt mulig forskjellig. Mm. Så jeg har blitt, det er en samtale jeg har hørt veldig mange ganger allerede. Og det er da han tøffe som sier, «Is that all?» Og så tar hun dama, som også er med på laget, og følger opp med, «Yeah, that now, Lance wants something a bit meaty, yeah.» Og det er veldig rart å høre det fra sånne japanske figurer. Det er morsomt. Det er, ja, det er veldig unikt. Og så er det et par som snakker amerikansk, og da blir aldri snakket om hvorfor. Nei, jeg har nettopp møtt en figur som snakker amerikansk. Ja. Mm. Og den sånn ene er figuren, ja, som er amerikansk. Det er, yes, veldig rart. Det er veldig, veldig rart. Men jeg må si til den ting du har sagt, du har hørt et par ganger allerede. Det er, jeg har tenkt litt på dette her, og disse spillene har alltid vært sånn, og en del japanske spill alltid er da. Og jeg på en måte er bare godtar at det finnes, så det er ikke noen kritikk jeg har til det. Men for meg så blir det sånn, du legger merke til det, og så er det en sånn graf som stiger litt, litt sånn irritasjonsnivå. Og så blir du litt irritert, og så innser du bare sånn, nei, dette går fint, og så går den rett ned igjen, og så bare godtar, så bare liksom blir en del av hele stemningen og bakgrunnslydene etter hvert. Det er egentlig veldig fint. Det blir white noise etter hvert. Ja, ja. Men jeg merker jo at liksom, jeg spiller gjennom Final Fantasy 7 Remake sammen med kjæresten nå samtidig. Ja. Og akkurat på det så liker jeg Final Fantasy 7-versjonen litt bedre, fordi det er ikke samtaler etter fights. Det er bare sånne korte lines. Det er sånn, ok, moving on. Og sånn, der viste vi det, og så er de ferdige. Ja. Og det er litt lettere å på en måte deale med. Men når det er samtaler, så er det sånn der, god, nå, ja. Nå begynner det å bli mye. Jeg tror jeg bare har akkurat det, sånne ting henger meg ikke opp i når det er så enkle ting her og der. Men man blir jo vant til det, sammen med Tales of Arise, som jeg spilte i fjor. Så de holdt jo aldri kjeft. Og det var hele tiden mens de slåss. Ja. Og der også var det samtaler midt i fighten, som de bare gjentok. Mhm. Det er et veldig rart designgrep. Ja, det er. Jeg vil heller ha stillhet enn samme samtalen på nytt, på en måte. Men det er noe, jeg skjønner ikke hvorfor de må ha dette her i så mange JRPG, men nei. Så lenge det ikke er på en måte på det punktet der de er nødt til å patche det ut for det er for gale, som det var i forgjengeren, så godtar jeg det. Ja, ja. Ja, det er rett og slett bare en sånn bagasje som følger med sjangeren noen ganger. Ja. Mm. Litt verre i noen spill enn andre, men it happens. Det eneste Xenon jeg bryr meg om, da, det er Xenomorphs. Xenomorphs, ja. Denne er jo kjempebra. Ukens anbefaling. Ukens anbefaling blir servert av Carl. Vær så god. Hello, thank you. En liten sånn der scenen går opp og hallo, nå skal jeg anbefale noe. Yes. Yes. Nei, jeg har jo hatt en tendens i podcasten til å anbefale YouTube-kanaler. Men det skal jeg gjøre i dag også. Fordi det er jo en ganske hot ny serie du kanskje har hørt om, som heter Rings of Power, på Amazon Prime. Mm. It's pretty good. Ja, det er også, den er jo også så bra. Jeg digger den, og den er så
vakker liksom. Ja, det er utrolig flott å se på. Det er, det er deilig å se de ta seg råd til å lage skikkelig kulisser og backdrops og klær og alt det der liksom. Ja. Og så er det bare så, det er noe sånn koselig og fint med å være tilbake i det universet også, føler jeg. Ja, fordi jeg tror det er veldig mange som har det sånn at de har sett de tre filmene og ser de igjen, sånn innimellom, og kommer tilbake til det universet. Ja, det, sånn comfort food liksom. Ikke ja. Sant? Og det er veldig koselig, og du gleder deg til scener du vet kommer og alle disse tingene. Ja. Men det å få noe nytt som gir på en måte den samme følelsen, noe du ikke har sett før, nei, det føles godt altså. Men det er jo da denne YouTube-kanalen jeg skal anbefale, det handler jo litt om dette med Rings of Power og Ringens Herre. Fordi det er en kanal som heter Nerd of the Rings, som tar for seg, jeg fant de fordi jeg var litt nysgjerrig på liksom loren bak Rings of Power, og hva liksom Tolkien hadde skrivet hvor det kommer fra. Og da fant jeg noen sånne videoer om liksom Sauron in the First Age og sånne ting som er liksom kult å lære litt om da. Dette er jo satt i The Second Age, som det heter. Og da fant jeg de videoene først, som bare gikk veldig sånn kult gjennom hva dette er basert på da. Men så jeg at han også hadde episode-breakdowns av Rings of Power-episodene. Ah, spennende. Okay. Og da var jeg først sånn der, jeg håper ikke han er en sånn der Tolkien-purist som hater alt som ikke er 100% bøkene. Er han veldig sint på thumbnailene? Nei, nei, han er ikke det. Okay. Og det var første gode tegnet jeg så. Mm. For jeg er litt sånn der var på det. Det er folk som er så sinnet på Rings of Power fordi sånn og sånn og sånn. Ja. Noen av de er fordi de ikke matcher bøkene, og noen av de er dummere grunner som ikke trenger å gå for mye inn på. Men han her er ikke, han er ikke sånn krampaktig negativ som mange av de YouTube-folka er. Han er liksom, han virker som han er gira på serien. Han er veldig entusiastisk for hele Tolkien-universet og hele Ringens Herre-verden. Og han er ikke ukritisk til det serien har med av kildemateriale og sånn. Men jeg synes likevel han balanserer det veldig bra. Og jeg føler at jeg lærer mer om hele universet av å se de videoene da. Plukke opp en del ting som jeg ikke kanskje hadde plukket opp ellers. For jeg er ikke noen ekspert på bøkene. Jeg har sett alle filmene og lest, tror jeg, den første boka. Så langt ifra en tolke en ekspert. Men det var kult å på en måte høre fra en person som har litt mer peiling da. Dette snakket vel om forrige gang vi snakket om den serien også, men TV-serien er vel basert på fotnoter og sånt fra den originale Ringens Herre-trilogien. Ja. Og ikke Simarillion og Hobbiten og de andre bøkene. Det er noen sånne rettighets-issues der, ja. Med at ikke de har rettighetene til Silmarillion eller et eller annet sånt. Okay. Mm. Så der har de måttet fylle inn en del informasjon da, ikke sant? Og det er jo litt samme problematikken som man har som oppstått med The Witcher-serien for eksempel. Så eneste måten å løse det på er jo på en måte å løsrive seg litt fra universet. Og så man må på en måte skrive en historie som er fengende og spennende å se på og sånt, uten at du fjerner deg for langt da, men hvor du må ta deg noen friheter, tenker jeg da. Ja, fordi veldig mye av det som vises i Rings of Power er jo book accurate på en måte, men det de har gjort, som er litt kontroversielt da, for noen, det er det at de har komprimert på en måte 2000 år ned til en ganske kort periode. Ja, nettopp. Ja. Så, og det, jeg skjønner jo at det må man gjøre hvis man skal lage en tv-serie om alt det som skjer i Second Age. Jeg skjønner at ikke alle godtar det kanskje like lett, men jeg vet ikke. Jeg har sett såpass mange tv-serier og ting basert på bøker og filmer at jeg aksepterer det da. At noen ganger så må man gjøre litt sånt. Så jeg er veldig, veldig spent på hvor det går. For det er det som er litt kult også, for selv om du vet loren bak Ringens Herre, så vet du ikke nødvendigvis hva som kommer til å skje i Rings of Power. Nei. Nei, det blir det samme, ikke sant? Sånn som Game of Thrones, de naila jo den fullstendig, liksom, med å finne ut hvor den historien går, selv om boka ikke var ferdig enn og sånne ting. Ja, ikke kontroversielt. Det gikk kjempebra. Det gikk kjempebra den siste sesongen av Game of Thrones. Alle likte den. Alle likte den. Og alle var enige om at det var en god sesong. God sesong og en fin tur. Kan jeg bare få legge til en bitteliten sånn, hjertesukk på slutten? For jeg har jo snakket om det liksom, i anbefalinger tidligere. Sånn, hvis ikke Rhea Seahorn vinner Emmy for rollen som Kim Wexler i Better Call Saul, så kommer jeg til å bli skikkelig sur, og det ble jeg. Hun vant ikke den også, i på en måte sin siste mulighet til å få den da, etter å endelig blitt nominert og ha gode sjanser til å vinne den. Så var det en fra The Ozark, den serien, som vant i steden.
Og det er sikkert fortjent oss det også, liksom, men pokker eller også. Jeg føler at ettertiden vil straffe de som har bestemt dette ganske hardt. Når du ser tilbake på dette her. There will be reckoning, liksom. Ja, det var jo... Altså, han gjør en fin jobb han også, men han som hadde hovedrollen i Squid Game vant jo også for beste mannlig hovedrolle i en dramaserie. Ja. Foran sånn type Succession og Better Call Saul og en del andre ting som jeg synes er større prestasjoner, da. Så jeg var litt sur også etter Emmy. Litt sånn med let you finish. Ja, det var litt bittert. Ja, jeg ser den. Mm. Når jeg er i gang da, ja, så har jeg lyst til å ta en YouTube-anbefaling til. Okay. Jeg tror jeg har anbefalt Jacob Geller før, men god damn, han er flink, ass. Han er virkelig en av de flinkeste video-essay-folka på hele YouTube. Han har mye spillvideo, men han har også videoer om andre ting. Og det nyeste, som kom ut for 12 dager siden, heter Fixing My Brain with Automated Therapy. Oi. Ok. Og det handler da om at han har testet alle de der mental helse-appene som er automatiske, som ikke setter deg i kontakt med ekte psykologer, men som liksom skal gjøre det med AI. Da. Og det han liksom oppdager i den videoen, og de appene, hva de driver med, hvordan de fungerer, er veldig interessant. Og det er ikke bare negativt, men det er jo mye der som skurrer litt. Så det er en veldig, veldig interessant video. Han har ganske lange videoer, men så fort du begynner å se dem, så klarer du ikke å stoppe, for det er så sykt spennende det han snakker om. Ja, det må jeg få sett, altså. Ja, han er så flink, og er så flink til å skrive. Det er sånn, jeg blir litt misunnelig når jeg ser videoen hans, for han er for flink. Så varmt anbefalt. Alt av Jacob Geller, egentlig. You can't go wrong. Du er også flink da, Carl. Den siste anmeldelsen din av Immortality er jo et lite mesterverk. Takk for det. Du kan spise bananen min når som helst. Ja, takk. Jeg setter veldig pris på å kunne spise bananen din. Her kommer nyheter med Rune Fjell Olsen, og han har ikke hår. Før vi går igjennom de største nyhetene fra alle disse pressekonferansene vi snakket om i starten av denne podcasten, så har jeg bare lyst til å nevne at i dag for oss, da, torsdag, startet jo Tokyo Game Show, med da for første gang, jeg vet ikke om det er noen gang, men jeg tror kanskje det, en egen norsk stand. Det er jo tre norske utviklere som er på plass i Tokyo. Det er Hypergames med Snus på Mumriken. Det er D-Pad med Vikings on Trampolines. Og det er Snowcastle med Ikone Island. Det er jo tre spill som passer godt inn på det japanske markedet, vil jeg si. Ja, ikke Mumriken er ganske stort i Japan. Det er kjempesvært, det er kjempesvært, og du har egne butikker hvor de bare selger Tove Jansson-merch og sånne ting. Det er en kjempestor ting. Det er ikke uten grunn at når du ser titelen på Snøfken, da, som dette spillet heter, så er det også, står det på japansk, over. Så jeg tror de har et veldig, veldig spennende stort marked som venter på det spillet der borte. Da. Ja, Mumitrollet animeen, holdt på å si, den tegnefilmserien som mange husker fra de var små. Det er jo den første animeen mange av oss så. Ikke sant? Det er liksom japansk. Ja. Så det er veldig gøy at vi har en norsk delegasjon der borte. Og jeg vil egentlig anbefale folk å søke opp disse folka her på Twitter og Instagram og sånt, fordi de begynner å poste en del ganske bra oppdateringer fra hvordan de har det i Japan og sånt nå. Så det er gøy å følge de da, fra Norge. Selv om jeg selvfølgelig skulle gjerne ha vært der en dag. Så sender vi ikke bare Bjørn, da sender vi alle eller noe. Ja, jeg tror det. Den står over etere for meg også. Jeg vil heller ha med hele Level Up til Tokyo og Japan enn etere, for jeg tror det hadde blitt morsommere. Ja, kanskje. Du kunne hatt en egen serie på å få Carl til å teste spennende mat, for eksempel. Ja, da sier jeg veto. Jeg tør ikke sånn fancy mat. Det er sånn, du spiser først det, og så forteller vi deg etterpå hva du har spist, ikke sant? Ja, nå beskriver du mitt verste mareritt. Spoiler, det er alltid blekspruten. Ja, nei, også, hvor mange ganger kan en mann kaste opp på kamera? Ja. Nei, de har jo, det er det som er så spennende med det japanske kjøkkenet i de store byene. Det er jo at du har hele det asiatiske kjøkkenet er jo til stede, representert med egne restauranter. Og alle er liksom, setter ordentlig stolthet i å lage så autentisk og god mat som mulig da. Så det er mye, veldig mye bra mat, men det inkluderer jo da for eksempel det kinesiske kjøkkenet, hvor de spiser jo hele dyra, og mange dyr som kanskje vi normalt sett ikke ville spist også. Ja. Så det er ganske spennende også. Jeg trenger ikke å spise andeføtte. Nei. Jeg har fått med meg, jeg vet en ting, og noen liker det, men jeg har fått med meg også at de er litt sånn gummiaktige og ikke helt
tror jeg da jeg vil ha. Alltid. Nei, det er helt sikkert veldig mye kjempespennende bra mat og folk som er entusiastiske må for all del, men det er jeg som er problemet. Jeg fikser ikke ganske mye forskjellig mat egentlig. Jeg er ganske kresen og ganske dårlig på å prøve nye ting. Det er veldig bærekraftig da å spise hele dyret. Det er det. Det rareste jeg har spist er livmor fra ku. Oi. Livmor fra ku, det er det rareste jeg har spist. Nam. Men, var det spicy? Altså, tingen vet du, er at så lenge du har nok saus på ting og sånt, det er marinert og sånt, så kan man spise det meste. Ja, så lenge du dunker i ketchup. Ja, det er ikke så mye ketchup der nå, det er det ikke. Jeg mener ikke det. Jeg kan ha med egen sånn barbecue-saus på innerlomma, liksom. En litt sånn liten barbecue-saus, en liten ketchup-flaske og en liten hoff på en frikrydder. Ikke sant? Det er du sett da, da kan du spise hva som helst. Du har det. Ja, men vi går videre til disse pressekonferansene. Jeg starter med et spørsmål fra Jon Magnus Restad, som spør da, hva syns dere om traileren og navnene på det nye Zelda, Tears of the Kingdom? Mm. Og tror dere det forteller oss noe om handlingen i spillet? Og nyheten er jo da selvfølgelig at The Legend of Zelda Breath of the Wild oppfølgeren har fått navn. Det er Tears of the Kingdom, og en lanseringsdato, det er 12. mai 2023. Og dette var jo da den største nyheten fra Nintendos Direct. Det var det. På tirsdag. Hva tenker vi om navnet og settingen og sånt, folkens? Det er en veldig trist titel på et Zelda-spill. Ja, men det skal jo være mørkere. Og jeg så noen nevnte det her på internett, det store internettet. Fordi at logoen til The Sheikah Tribe er jo et øye med tårer. Ja, det er sant. Er det kanskje noe relatert der? Så er det også en sånn her... En sånn tribe i Breath of the Wild som blir referert til et par ganger. Husker ikke hva det heter, et eller annet på Z. Er det Zamor eller noe sånt. Og de er det bare hint om i Breath of the Wild, så kanskje de kommer mer med. Kanskje de er de der kaninskapningene, jeg vet ikke. Jeg synes i hvert fall den traileren de viste fram, som jo enda mer teaser enn det har vært tidligere. Jeg føler vi har sett mer faktisk gameplay fra spillet før. Men den satt jo virkelig, virkelig stemningen da. Ja. Det å få liksom de klippene, ikke minst da, den der glideren som Link brukte. Ja, et steinpapirfly som du bare kjører over hele himmelen med. Han kunne også bruke sånn der egen sånn power til å klatre opp steiner som gikk opp i lufta. Det er sikkert en nyttig måte å komme seg til disse øynene som svever rundt omkring på. Jeg er veldig spent på hvor sømløst den der transition der kommer til å være. Fra bakken til himmelen. Kanskje også noe undergrunn, jeg vet ikke. Kanskje. Altså, jeg vet, det som var kjekkast for meg var å se at utgivelsesdatoen er etter jeg har levert doktorgraden. Ja. Er det det, mai? Ja, jeg skal levere i april. Ja, Nice. Så altså, skal du forsvare den i juni eller noe sånt, er det ikke det? Ja. Men det er masse tid da, vet du. Inn, ja, du rekker å presse inn Tears of the Kingdom inni der. Ja, litt grann i hvert fall. Ja, det er bra. Nei, det er i hvert fall Zelda er tilbake i oppmerksomheten til både meg og mange andre. Dette er et av de spillene jeg gleder meg mest til å spille nå. Det blir en stor opplevelse. Så, ja, jeg tror faktisk jeg gleder meg hakket mer til Tears of the Kingdom enn God of War. Det er så høyt oppe nå. Ja, det er langt oppe der, altså, det da. Ja, det er mulig vi kommer litt tilbake til God of War og en litt sånn større diskusjon om hvem som trekker i flest strenger hos hver av oss etterpå. Men vi tar de andre største nyhetene fra Nintendo Direct først. Den andre er jo en bekreftelse da, på at Pikmin 4 fortsatt er en ting. Miyamoto var på plass for å fortelle at det kommer det, folkens, i 2023. Ja, da var jo nesten ferdig for sånn 6 år siden. Så det er bra, de fikk fullført siste biten. Jeg kan ikke skjønne noe annet enn at det var en feil oversettelse eller noe. Eller så måtte de skrote hele greiene. Det kan godt tenkes, og det har Nintendo gjort mange ganger. Jeg vet ikke om du har gjort det mange ganger, du har gjort det noen ganger i hvert fall. Så jeg tror rett og slett at de kanskje det var tidligere ute enn de burde. Før de innså at ting kanskje ikke funker så bra som de hadde ønsket eller noe. Men det er en ting. Jeg skjønner ikke hvorfor de promoterer Pikmin Bloom, for da er det kjipt og tregt og ikke gøy. Men Nick har begynt å spille det. Han har det? Han begynte å spille det i går. Ja. Altså, mye kan ha endret seg siden release. Det er jo det som skjer med det som jeg ikke spiller. Men jeg fikk ikke noe ut av det, personlig. Det var ikke så mye annet gøy med Pikmin. Men det er veldig hype på Pikmin 4. Kjekt å endelig komme, og at vi får bekreftelse på at ja, det skjer.
Mm. Mm. Og apropos Nick, da, han hadde jo litt av en pressekonferanse. Han fikk jo et par nyheter som var liksom skreddersydd for han. Mm. Octopath Traveler 2 til Switch, Steam og PlayStation den 24. februar. Det er kult. Det er veldig kult. Jeg har spilt det første, ikke spilt det helt gjennom. Det manglet litt sånn connection mellom historien og figurene for meg. Så jeg datt litt av, men jeg likte jo det jeg spilte fram til jeg hoppet. Mm. Så er det jo også veldig gata med Live Alive, som nettopp fikk en remake. Så dette er på en måte det tredje spillet som gjør det her da. Mm. Med 8 forskjellige historier som kommer sammen på en eller annen måte. Ja. Og så da et nytt mainline Fire Emblem-spill, Fire Emblem Engage, den 20. januar 2023. Ja, det så veldig annerledes ut enn Three Houses. Mm. Mye mer sånn sprakende farger og figurer fra gamle spill og en del sånne ting. Mm. Så jeg vet ikke helt hva som foregår der, men de sa det var det neste mainline Fire Emblem-spillet. Mm. Og Nick ga jo Three Houses 10 av 10. Han gjorde det. Mm. Han gjorde det. Han gjorde det. Jeg skulle egentlig spille det i sommer, og så rakk jeg det ikke. Mm. Det var selvfølgelig flere nyheter. Nye baner til Mario Kart, Mario & Rabbids. Nei, det var kanskje ikke der det. Jo, det var der også. Mm. Det var der også. Men det spillet ser bra ut nå altså. Ja. Mm. Så, men vi lar det ligge med det. Har du ikke tenkt å ta opp Story of Seasons A Wonderful Life? Nei? Jo, men det må du snakke om, Frida. Ja. Ja, gjør det. Fordi dette er ting som jeg tror går rett forbi og ingen bryr seg om. Men jeg bryr meg veldig om det. Ja, men da skal vi selvfølgelig snakke om det, Frida. Ja, det er det jeg synes. Story of Seasons, A Wonderful Life er en remake av Harvest Moon, A Wonderful Life. For der er det jo noe herk med den der lisensen og hvem som har eget det navnet og sånne ting. Men da er jo da Harvest Moon-spillet som jeg har vokst opp med, som er det første Harvest Moon-spillet jeg spilte. For det kom på GameCube, og jeg har spilt det i hel. Og jeg har begynt på, jeg har spilt inn gameplay og greier, til en klassiker om det. Jeg tror jeg til og med begynte å skrive om det. Men den ble aldri ferdig, så dette er jo en fantastisk anledning når det har kommet ut til sommeren, tror jeg. Så det er kjempekoselig, det er koselig musikk, det er bra stemning, og det er jo farming. Sånn som alle de andre spillene som ble vist på den Nintendo Directen. Men dette her er jo en av de, på en måte, tidligere da, som de har hentet frem igjen. Veldig gira på det. Gleder meg til å spille igjen og se om det faktisk er noe gøy, eller om det bare er tregt. Jeg så at du kan gifte deg og få barn og bli gammel og sånn. Ja. Det er på slutten av spillet, så dør du. Oi. Spoiler alert! Yes. Ja, men spiller du som barnet ditt etterpå da, eller gjør du ikke? Nei, jeg tror du bare er ferdig. Jeg kom aldri så langt faktisk, tror jeg, i original. Men du blir på en måte... Men så er det noe rart med det spillet, for alle ser så utrolig unge ut. For den stilen de har valgt er liksom at alle bare ser ut som de er 12. Ja, så du går på en måte fra barn til rynke til barn. Ja, litt, ja. Og så får du barn. Og så på en måte, ja. Men de ser alt for unge ut. Det er litt rart. Og så skal du gifte deg, og så ser du fortsatt ut som du er 12. Så det kan være jeg har ikke kikket alt for mye på en måte potensiell stilendring, men det er et interessant spill. Det har mye rare greier. Plutselig bare er det en yeti som bare går rundt, og ingen snakker egentlig om det. Blant annet. Mm. Men det er litt sånn som i virkeligheten da. Ja, det er det. Det er en yeti som går rundt et eller annet. Ja. Jeg har sett på bare stilen. De ser fortsatt ut som de er 12. Men da, sånn er det bare. Mm. Jeg må også gi en shoutout til det nye spillet til Square Enix, som du viser frem der. Og, fordi de har liksom gradvis mer og mer spennende titler på spillene sine. Spesielt det teamet som da har den der Octopath Traveler, og så har de Triangle Strategy, og nå kunngjorde de Various Daylife. Det var en typ av titel. Hva er det for en titel? Nei, det er et godt spørsmål. Mm. Jeg bare vil gi en shoutout til Various Daylife. Various Daylife? Det er litt mer svung over God of War Ragnarok, er det ikke det? Jo, litt mer, litt mer. Vi ble jo litt skuffet over Sonys State of Play. Ja, det var en sandwich av kul. Sandwich av kul, ja. Det var kule ting inni der også, men dette var jo noe vi snakket om under streamen, også under Spiluka, men de hadde jo på forhånd ikke gjort noe for å justere forventningene våre, og det har de liksom, hver gang de har hatt en State of Play i det siste, så har de gjort det. Mm. De har sagt liksom, dette er stort sett PlayStation VR altså,
Og stort sett ting vi, du har sett før, for eksempel. Det kommer ingen av våre egne første og andre partsspill på den State of Play-en her, bare så dere vet det. Sanne ting har de sagt på forhånd. Men nå var det bare 15 av de største spillene som kommer på PlayStation og PlayStation VR i tiden fremover, med spesielt fokus på våre japanske studioer. Og da blir man jo gæren, ikke sant? Jeg blir gæren. Ja, ja, for da tenker man liksom Silent Hill, er det noe Bloodborne, er det noe Elden Ring DLC? Kanskje det, noe Metal Gear. Kanskje Metal Gear, det er jo Final Fantasy. Ja. Det kommer jo 3 Final Fantasy-spill på ganske kort tid. Mm. Men det var ikke der, liksom. Det var, nei, ikke der. Det var ikke det. Men de startet jo med Tekken 8, avdukingen av det, som så fett ut, om en kanskje litt, litt mye regn og vann og glinsing og sånt. Ja, det var animerte muskler. Ja. Du kunne se han flekse i real time. Nettopp. I regnet da, selvfølgelig, mens han skulle slå. Ja, men jeg digget animasjonene i det spillet, og hvor hardt det var. Altså, du kunne på en måte føle slagene treffe på en litt annen måte enn du har kunnet i Tekken tidligere. Da. Mm. Det var veldig sånn der grounded. På impact og sånt. Så det synes jeg så fett ut også. Jeg synes også karakterdesignet var dritstillig. Så hvis det hele spillet ser sånn ut, så er det inne på noe, tenker jeg da. Det var en absolutt. Litt kul mindre måte. Slow motion, kanskje? Mm? Litt mindre slow motion i faktiske kamper, kanskje? Ja, jeg lurer på om de er litt inspirert av Street Fighter der, altså. At de på en måte bare skal få det til å se litt sånn stiligere ut, liksom. Så kanskje noe man kan skru av hvis man skal spille kompetitivt, jeg vet ikke. Det er sikkert noen sånne supermoves som er slow motion. Ikke sant? Mens resten forhåpentligvis ikke er det. Men det innledde i hvert fall State of Play, og så ble avsluttet State of Play da med en ny trailer fra God of War Ragnarok, og da var vi alle litt sånn, å nei, skal du vise frem dette igjen? Er det one last thing her, liksom? Og så sitter vi da og ser på den nye story-traileren og er bare sånn, oh, holy shit, det spillet her ser så bra ut, og jeg har bare lyst til å spille nå med en gang. Det ser helt ridiculously kult ut. Ah, det er den feteste traileren jeg har sett fra det spillet. Og nå er jeg har vært liksom sånn gira på det spillet, men jeg har også sagt flere ganger at jeg er forberedt på at jeg ikke blir liker det like godt som forrige spillet. Fordi det er ny regissør, og de fortsetter på en måte en suksess. Det er ikke på en måte den samme impacten. Men nå ble jeg gira også. Jeg ble skikkelig gira. Altså, jeg har vært litt nervøs for at de, i stedet for å ha 3 spill, skal prøve å wrap it up med dette her. Jeg er sånn, ok, får de plass til alt det de satt opp i det første spillet og sånn. Men håper jo det. Ja, men det var jo så mange kule scener. Også, du skal henge med Tyr, liksom. Ja. Og Tyr er en så kul rollefigur, altså. Jeg synes han også var, han var jo ikke med i forrige spillet, men han ble jo snakket om masse. Du kunne samle armoren hans, og du fant ut hvor hans hovedkvarter på en måte var, og du fikk masse liksom, sånn greier om Tyr, da. Som jo er Kratos-versjonen i norrøn mytologi, krigsguden Tyr. Du fikk se litt fra Kratos som slåss mot Thor, ikke sant? Det var så mye fett, altså. Det var så mye fett. Så jeg, nå gleder jeg meg skikkelig til det. Jeg har en teori da, om at du slåss mot Thor veldig tidlig i spillet, og at du får Mjølner. Jeg tror du har helt rett, fordi du hadde jo en sånn bonusscene i originalen, hvor du møter Thor. Jeg tror spillet starter der, ja. Kanskje. Det tror jeg. Kanskje. Kanskje. Så er spørsmålet, er det flere fights mot Thor, eller bare den første? Ja, du møtte jo The Stranger flere ganger i originalen. Ja, du gjorde det. Ja. Men hvis du skal helt opp til Odin i det spillet her, så må du jo fortere. Nei, det var mye gøy å se på der, så det blir fett. Jeg går videre til Like a Dragon Ishin. Dette er jo en Yakuza spin-off som da endelig kommer til Vesten. Samurai Yakuza. Det ble vel også annonset Like a Dragon 8, tror jeg, for Japan. Ja, det ble i hvert fall slippet i en trailer etterpå. Ja, i forbindelse med Tokyo Game Show da. Så dette er jo en like lang og omfattende serie som Yakuza-serien, men den er jo spin-off fra det da. Jeg vet ikke om alle disse spillene foregår da på 1800-tallet og tidligere, liksom, eller om det er forskjellige tidsalder og sånne ting. Jeg vet ingenting om Like a Dragon. Jeg vet litt mer om Yakuza-serien. Men jeg registrerte i hvert fall i chatten på livestreamen vår, så var det mange som ble veldig gira for det. Like a Dragon Ishin kommer da til Vesten. Vi fikk også se navneskiftet på et spill, som et koreansk spill, som tidligere hette Project Eve. Nå heter det Stellar Blade. The Jiggle Game. The Jiggle Game. Yes. Ja. Jeg blir litt satt ut av når det er så mye skulping og sånn. Ja, det er, altså det er,
det så ut som det var mer jiggle enn i Dead or Alive. Ja. Og det er ganske mye jiggle. Ja, det er litt sånn. Men når det er sagt da, så også det boss-designet, våpendesign, bevegelse og action-systemet og den type ting, så skikkelig fett ut. Mm. Så det er nok et spill jeg kommer til å spille. Ja, som et action-spill så det dritfett ut, synes jeg. Kan det ikke bare gi oss muligheten til å skru av og på jiggles? Eller kanskje en sånn der slider, som er liksom 100 så er det veldig mye, og så er det 0 så er det ingenting. 100 ja. Så er det bare noe. Ja. Så blir alle fornøyde, vet du. Mm. Ikke sant? Og så da et nytt spill fra Team Ninja, som de sier har vært i utvikling i 7 år, et PlayStation 5 eksklusivt spill som kommer i 2024, som heter Rise of the Ronin. Rise of the Ronin. Ja, som er da et, akkurat det høres ut som. Du spiller som en Ronin. Ronin er jo en herreløs samurai. Mm. Som, og det, hva er det det Ronin betyr? Ja. Ja, det visste jeg ikke. Så foregår jo også spillet da 1867, tror jeg var det årstallet som stod der. Og det er jo da liksom Vesten har begynt å oppdage Japan. Så da liksom vestlig innflytelse, det kommer inn litt sånn skytevåpen og sånne ting. Men det er fortsatt liksom en solid fot planta i feudal Japan også da. Så hadde du den glideren til Leonardo da Vinci i ja. Assassin's Creed 2, mm-hmm. som han bare plutselig fikk på seg når han hoppet ut for et stup. Ja, det var en veldig kul glider. Ja, veldig kul glider. Mm. Så dette er jo det de sier, et action-adventure RPG, hvor de bare bader i alt det som handler om samuraier og ninjaer og japansk historie og sånt. Mm. Og det er det flere spill som kommer til å gjøre, og flere spill som har gjort. Veldig comeback for det om dagen. Ja. Men det er et spennende team. Team Ninja har jo lagd mye spennende. Å ja da. Mm. Og ja, når de satser såpass på det, så blir jeg automatisk gira. Da setter jeg vet det er mange andre ting vi kunne snakke om fra State of Play, men jeg setter en strek på den og hopper videre til Ubisoft. Og der er det enda mindre nytt å snakke om da, fordi nesten alt de snakket om der var kjent fra før. Ja, vi snakket vel om det i forrige podcast. Så mye av dette er bare en bekreftelse. Vi fikk se litt av Assassin's Creed Infinity, som er denne hubben, hvor de skal samle alt. Forløpig så det bare ut som en sånn blobs, som det var da forskjellige logo på, så du kunne klikke på logoen, og så kom det inn i spillet. Jeg vet ikke om det er sånn den blir. Når jeg tenker hub, så ser jeg liksom for meg noe litt mer sånn der, ok, det er flere ting der liksom. Mm. Sånn som Master Chief Collection til Halo for eksempel, hvor du har liksom et smørbrød av både DLC-er og character creators, og du kan starte multiplayer i Sandberg, ikke sant? Men de spillene som de viste inn i den hubben da, var da to nye spill som vi har snakket om forrige uke. Det ene går under navnet Project Red, som er da samurai shinobi i Japan. Samurai Creed. Ja. Ikke noe dato eller noe sånt på det, men det er mulig at vi snakker sånn starten av 2024, slutten av 2023 kanskje på den. Og så da Hekse, som er da lagt til hekseforfølgelsen i Europa. Mørkere, litt sånn Blair Witch-lignende symbolikk og sånt. En horrorfil. De ble jo da presentert som spill som kommer inn i den der Infinity-greiene deres. Mm. De viste også en lang, flott trailer fra Assassin's Creed Mirage, som da kommer i 2023. Her følger du Basim fra Valhalla. Ja, og hun dama med den kule stemmen. Stemmer det, som jeg aldri husker navnet på. Nei, jeg kjenner ikke til hun fra før. Jeg bare synes hun hadde en veldig mørk og kul stemme. Og hun har spilt i så mye forskjellig. Da. Jeg kjenner henne kanskje best fra hva heter den der serien med Claire Danes igjen? Den... hvor hun etterforsker terrorisme og sånne ting. Ah, ja. Det står så stille på sånne ting om dagen også. Det er så dårlig på navn. Ja, fitterakkeren. Same. Men uansett, hun er veldig kjent og ikonisk stemme, da, så hun er jo da mentoren til Basim. Det er hun som innlemmer han da, i The Hidden Ones. Mm. Og du får da hans reise inn der. Lagt i Bagdad. Det så spennende ut. Det er mer sånn historiefokusert. Jeg håper det har den samme oppbyggingen som Assassin's Creed 2. Mm. For det går litt tilbake til den oppskriften her. Ja. Men at det er, for jeg synes at Brotherhood er et veldig populært spill. Jeg synes det ble for åpent. For det var liksom hele Roma, og så skulle du gjøre ting i Roma gjennom hele spillet. Men jeg er så fan av den der Assassin's Creed, hvor du starter i en liten by,
så er det veldig storyfokusert. Det er veldig story hele veien, og så er det sidequests på siden. Mm. I stedet for at spillet er sidequests med litt story. Ja. Så jeg håper de går litt tilbake til den, altså. Ja, det som Assassin's Creed 1 og 2 gjorde best i serien, føler jeg da, det er å gi deg noen skikkelig saftige mål, som du skulle, altså det heter jo Assassin's Creed. Ja, for du hadde liksom. Det der boardet, ikke sant, med sånn, de må du ta ut fordi det og det og det. At ja. Han der var kjip mot deg denne uka, så da må du ta han. Ja, det er det de sier da, Ubisoft, at, at det vil være nå fokus på assassinations, på stealth og på story. Mm. Fist fighting with the Pope. Jep. Så jeg tror det kan bli bra. Jeg, av disse spillene her så er det kanskje, tror jeg faktisk, Hex som jeg gleder meg mest til. Det er på en måte den mest unike settingen av disse spillene. Det er den som har potensial til å tilføre mest nytt i Assassin's Creed, og jeg tror det kan bli ordentlig kult også. Det kommer også et open world mobilspill som går under navnet Codename Jade. Det står coming soon på den da, så det er ikke så langt unna, tror jeg. Det foregår i Kina. Og du skal da kunne lage din egen rollefigur for første gang i Assassin's Creed-serien. Det kommer også et nytt mobilspill til Netflix-spillhubben. Vi vet ikke noe om det enda, men det ble også sagt at de jobber med en live-action TV-serie basert på Assassin's Creed på Netflix. Det er mye Assassin's Creed om dagen. Ja, det er det. Inkludert da The Last Chapter til Assassin's Creed Valhalla, hvor det skal komme nå senere i år. Mm. Hvor det blir på en måte den siste eventyret til Eivor. Det har jo slutt, altså. Ja, og der har det skjedd altså så mye i delscenen etterpå. Ja, for jeg har jo ikke spilt noen av de. Nei. Jeg la det frem etter at jeg anmeldte det. Mm. Så jeg føler jeg burde gå tilbake for å bare henge med. Ja, de har virkelig begynt å dra noen linjer også. Så hvis du har sett slutten på Valhalla, så skjønner man jo at det er mulig å gjøre mer med akkurat på en måte den historietråden. Da. Mm. Så jeg har litt forventninger til den også. Jeg tror det kan bli kult. Og så er Rayman tilbake, Frida, endelig. Yes, som DLC til Mario & Rabbids. Altså, da, jeg tenker, greit, han er, de annonserer, jeg synes alltid det er spennende når de annonserer DLC før spillet er ute. Da må jeg innrømme. Men da jeg tenker på at nå har noen satt seg ned og laget en 3D-modell av Rayman. Moderne, nylaget. Her har de mulighet, de kan bare ta den og bare pop, inn i et spill. Da er det jeg bare dytter inn litt assets, yes, så har du et spill, og så bare tryller litt, og så... Ja, for spillaging er jo så enkelt, sant? Det er, ja, det er så enkelt. Det er kjempelett, at ikke flere bare gjør det hele tiden. Men da på en måte, du har hatt et team nå som har designet Rayman anno 2022, da tenker jeg, da er det bra. Da er det noen som er i gang her, sant? Mm. Men fun fact da, ja. Det var jo det som skjedde med Kid Icarus, fordi de lagde en veldig kul 3D-modell til Smash, og så... Så han skaperen av Kid Icarus det. Tenkte at, ok, men han her har jeg lyst til å bruke i et spill. Og så lagde de Kid Icarus Uprising. Ja. Mm. Så det er ikke helt uhørt. Nei, kanskje... sant. Så jeg mener jo at dette her er en kjempegod idé. For nå har noen satt og jobbet med dette og tenkt, ja, han er jo egentlig kul, han der Rayman. Kanskje han skulle fått et nytt spill? Kanskje. Så da er det jeg tenker. At Rayman, altså Raving Rabbids, kom jo inn i et Rayman-spill. Mm. Og nå er det stort at Rayman er en gjestefigur i et Rabbids-spill. Ja, og det er snudd litt på hodet. Og så for Just Dance 2023 for online multiplayer. Det er en lang og tradisjonsrik serie dette her. En interaktiv måte å oppleve populær musikk på. De bruker jo veldig mye rett fra hitlistene, liksom. Så det tror jeg nok det er mange som kan kose seg med. Og så fikk vi da se masse nytt fra Skull & Bones, som kommer 8. november. Et spill som det har vært mye snakket om, som har hatt litt trøbbel i utviklingsfasen. Det ble liksom trukket litt tilbake, og de sluttet å snakke om det i en lang, lang periode, så nå er de tilbake, og nå skal de lansere det. Dette er jo et Games as a Service piratspill, hvor mesteparten skal foregå på skipet ditt. Mye av det du skal gjøre er å snakke om å oppgradere skipet ditt, og også tilpasse det til forskjellige situasjoner. Sånn at hvis du møter den og den type fienden, så bør du ha den og den typen armor, og den og den type kanoner og sånt, og switche litt innimellom. Mm. Med kosmetikk og nye seil og galjonsfigurer og alt mulig rart da.
Jeg må jo si da at jeg synes ikke det ser sånn mega bra ut. Nei, det er noen røde flagg der. Ja. Litt sånn som det har vært med Gotham Knights. At det er noen spill som på en måte du ser at når traileren ikke klarer å selge det helt, så er ikke det nødvendigvis et kjempegodt tegn. Nei, fordi det er ikke nok da at, det ser fett ut å kjøre de båtene over havet liksom, med bølger og at den fysikken, at det ser flott ut liksom, at det ser pent ut. Det er ikke et salgsargument for meg da. Nei. Så, Nei, så vet jeg ikke om liksom, for dette er jo basert på Black Flag, Assassin's Creed. Men å ta ut alt det gameplayet som ikke er på båten, jeg vet ikke om det er nok for et spill for meg, altså. Nei. Det er lettere å forstå Sea of Thieves. Ja. Fordi det er så mye mer enn at du er ombord på skipet ditt type spill. Det er masse som foregår på disse øyene, det er skattejakt, og det er spøkelseskip, og Kraken kommer opp, og det er så mye greier, liksom. Det kan jo hende at Skull & Bones har mye av dette her også. Så jeg har ikke lyst til å liksom dømme det nord og ned, men jeg synes det er rart at ikke jeg sitter og er med gira, da. Der hadde de en gyllen mulighet til å gjøre folk gira på det spillet, og så føler jeg de ikke helt klarte det da. Så kan det hende at alle er uenige med meg da. Jeg har ikke gått ut og sjekket temperaturen på internett. Nei, jeg tror ikke det er det. Jeg føler at temperaturen på internett er litt lunken til, ja, til det spillet her. Men dette er jo et spill som det ligger nå en del prestige i. De har jobbet med det lenge, det er masse folk involvert, og det er forståelig at det kommer uansett da. Det er en utsettelse nå hadde ikke, det tror jeg ikke hadde gått. Det hadde nok vært spikeren i kista på det spillet. Så jeg har en følelse at de har liksom lukket øynene litt, og så slipper det, og så håper de det går bra. Men vi får se. Da setter jeg også en spiker i kista på disse pressekonferansene. Mm-hmm. Okay. Kan jeg bare dra ut en liten spiker først? En liten spiker, og løfte litt på lokket? Ja, fordi Crisis Core, Final Fantasy 7 remaken, kom jo i desember. Ja, det fikk dato. Det fikk dato, og det er jo... jeg har blitt overrasket, for jeg tenkte at liksom vinter, det betyr sikkert februar. Mm. Men det tyder jo på at kanskje 7 remake 2 også kommer neste år. Oi, oi, oi. Det har vi ikke gjort nå. For de sa vinter neste år, og denne vinteren, så det kan enda at det får smetta liksom inn på slutten av 2023. Så det er spennende, og så er det gøy å få spilt Crisis Core igjen. Det er jo... Gameplay ser veldig oppdatert ut. Det er jo ikke det samme som det var på PSP back in the day. Storyen har de ikke forandret, og den er jo fra den perioden hvor Square Enix var maximum edgy. Altså ikke, det er kanskje feil å si edgy, men veldig sånn poetisk og skulle være veldig sånn stort og flott, og så klarte det ikke helt. Så det er mye dialog om liksom angels want to be human, og wings of freedom og sånne ting, som ikke egentlig betyr så mye. Så de prøvde å være veldig sånn flott og store, og så klarte det ikke. Så historien vet jeg ikke om alt er kjempebra, men det blir gøy å spille igjen. Men siden lokket fortsatt er oppe, så smetter jeg ut en ting jeg også. Ok. For det var jo en Marvel og Disney pressekonferanse rett før, det var vel på fredag eller lørdag, jeg husker ikke helt. Men der fikk vi jo Amy Hennig på scenen, som sto da, eller satt, og snakket om sitt store Marvel-prosjekt. Hun er jo sjef for et studio som heter Skydance New Media, med en ganske stor frihet da, til å lage ting, og det er hyggelig at hun har funnet en plass hvor hun får lov til å fullføre et prosjekt. Det har vært et par prosjekter hun har vært involvert i, som rett og slett ikke har blitt noe av. Og det er jo trist da, for hun er jo sterkt delaktig i Uncharted-suksessen for eksempel. En veldig, veldig god manusforfatter og world builder. Og hennes neste spill i Skydance New Media er jo da et Marvel-spill, satt til 2. verdenskrig, med Captain America og Black Panther, pluss to andre helter i hovedrollene. Vi fikk ikke se så mye, men vi fikk se liksom stemningsbilder fra Europa under 2. verdenskrig. Avsluttet da med disse heltene, ikke sant, i silhuett. Det er kult. Det er en kul setting for et Marvel-spill. Det er det. For det er jo da Steve Rogers før han gikk i isen, sannsynligvis, og da en forgjenger til den Black Panther som vi kjenner. Kanskje avsluttes med at han går i isen? Ja, kanskje. Kan det. Og hvor kommer Red Skull inn? Ikke sant. Det er i hvert fall Hydra som er fienden her. Ja, så, for de sier jo måten de bygger opp Hydra på, det er liksom, de er så hardcore at nazistene ble sånn, shit. Ja. Så da er du ganske ond. Da er du ganske ond, det er helt riktig. Kommer de til å være så onde i spillet? Ja.
Og så en av alle ting også, så er dette en film som begynner å ligne noe. Det kommer jo en film basert på Gran Turismo. Av alle ting, en Gran Turismo liksom. Altså premiere 11. august 2023. Og nå har mentoren til da hovedpersonen i dette spillet har fått blitt castet. Og det er David Harbour fra Stranger Things. Nice. Sheriffen i Stranger Things, som er en, da, en tidligere racing-sjåfør som skal på en måte da lære opp hovedpersonen. Og hovedpersonen er jo en person da som er innmari god i Gran Turismo spillet, og som får muligheten til å prøve seg som en ekte racing utøver. Ha. Det er plottet til The Wizard, den gamle Nintendo-filmen. Det er det, vet du. Og så er det jo litt sånn Days of Thunder og litt sånn Formel 1-sirkuset med alle de historiene som er knyttet rundt der til disse forskjellige racerne og sånn, ikke sant? Mm. Dette kan bli bra, det. Det kan bli bra. Jeg er forsiktig optimistisk. Regissør her er jo også da Neil Blomkamp, District 9-regissøren. Mens manus er skrevet av Jason Hall, som blant annet har laget American Sniper, eller skrevet da. Og Zach Bailent, som har skrevet manus til King Richard. Så det er noe her også. Det er noe her, rett og slett. Hva er dines best? Hvor var fredag sist? Har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Det er som alltid tid for spørsmål og svar. Frida måtte løpe, hun var ikke helt i form. Nei, vondt i hodet. Vondt i hodet. Mm. Det er kjedelig. Veldig kjedelig. Det er sterk innsats at hun var med helt fram til det. Det er absolutt, mm. Så vi tar spørsmål og svar uten henne. Hun vil bli dypt savnet, men hun er nok tilbake neste uke. Jeg sitter allerede og gruer meg til rulleteksten. Shit, det har jeg ikke tenkt på engang. Nei. Vi tar den når det kommer. Vi tar den når det kommer. Den tid, den sorg. Mm-hmm. Vi begynner med et spørsmål fra Ingar Takonobu Hauge, som sier: Level Up har et flott community som gir dere gode tilbakemeldinger og kommentarer, og selv om dere skulle komme med noen meninger kanskje ikke alle er enige om, selv ikke internt, referet Returnal, virker det som at kommentarene dere får er respektfulle og saklige. Likevel, så lenge som dere har holdt på, så har nok dere også opplevd å få dårlige, negative eller direkte slemme kommentarer på arbeidet. Hvilke råd vil dere gi til andre for å håndtere slike negative tilbakemeldinger? Trekk gjerne en forskjell på negative tilbakemeldinger og konstruktiv art og direkte fæle kommentarer. Ja, det er et godt spørsmål, og veldig godt spørsmål. Et tema vi har på en måte levd i lenge, og helt tilbake til sånn slutten av 90-tallet, så hadde jeg mitt navn med en e-postadresse på Norges største nettavis. Ja, da får du mye rart. Ja, det skal jeg love deg at jeg har fått. Og jeg må ærlig innrømme at særlig i starten, så kunne det være ganske ubehagelig. Og det kunne være kommentarer som gjorde at jeg liksom lå våken om nettene og tenkte, jeg har det et poeng, liksom. Er dette noe jeg bør jobbe med? Bla, bla, bla. Alt fra diksjon i uttale på video til hår og ja. Everything liksom. Ja, det er jo, må jeg da si, akkurat som kommentaren sier, at vi har et veldig, veldig ordentlig community. Ja, det har vi. Som gir oss utrolig mye bra konstruktiv tilbakemelding. Mm. Det er veldig ofte, hvis det er negativt, så er det også konstruktivt. Det er helt sant. Så det er kjempebra. Men jeg også hadde en opplevelse sånn i starten. Jeg tror det var første året mitt i Level Up. Så var det, husker jeg, spesielt en fyr som hadde sånne lange, lange poster om alt det gjorde feil. Mm. Og da var det alt fra liksom, det verste er de som på en måte, de skriver på en måte som, det virker som de er konstruktive, men så er de egentlig ikke det. Hvis du bare ser hva de faktisk skriver, så er det bare hat, liksom. Mm. Og han var en sånn en. Og det var liksom alt fra måten jeg pustet på, til hvordan jeg så i kamera, til hvordan jeg pratet, til totalt liksom misforstått hva jeg gikk for, i det jeg prøvde å liksom formidle med videoene mine. Det var litt tøft. Mm. Det gikk jeg liksom i noen uker og tenkte på etterpå. Så ja. Noen, hvis det treffer liksom på riktig slash feil sted, så kan de sitte. Mm. Og det er ikke gøy. Nei, det er ikke det også. Og det finnes på en måte ikke noe fasitsvar på hvordan man håndterer den type tilbakemeldinger når man er i offentligheten. Liksom. Det er på en måte en del av gamet. Men min erfaring i hvert fall er at det går seg til over tid. At man på en måte lærer seg å få litt hardere hud, at man lærer seg å skille de konstruktive tilbakemeldingene fra de bare kjipe, og at man ikke lenger går og tværer på negative tilbakemeldinger på den samme måten som man kanskje kunne gjøre i starten. Da. Jeg tror nok man lærer seg bedre å skille ut det konstruktive fra det ikke konstruktive.
Jeg vet ikke om jeg har fått tjukkere hud, egentlig. Som Nei. Selv. Nei. Men det, det jeg synes litt vanskelig med det, at det for meg så henger liksom det med tjukkere hud litt sammen med det hvor mye man bryr seg om det man har lagd, på en måte. Mm. Sånn, vi putter jo litt sånn av natur veldig mye av oss selv inn i det vi lager. Mm. Det veldig personlig innhold. Ja. Det veldig sånn personfokuserte anmeldelser. Vi snakker om våre egne opplevelser, våre egne inntrykk, våre egne liv noen ganger. Mm. Og når det blir kritisert da, så blir det veldig personlig. Ja. Og da får man det, det er vanskelig å ikke ta det personlig noen ganger. Mm. Så for meg så er det sånn, når noen ber meg om å få tjukkere hud, så er det, det føles litt som de ber meg om å bry meg mindre om det jeg lager, på en måte. Mm. Jeg sliter litt med å skille de to. Ja, det er sant det også. Så det er litt vanskelig. Det er også litt sånn at, jeg tror egentlig både du og jeg og mange av kollegaene våre, de største kritikerne av vårt eget innhold er oss selv. Det er veldig sant. Og det betyr for min del i hvert fall også at når noen kommer med både konstruktiv og ikke konstruktiv kritikk av ting jeg har lagd, så er det ofte ting jeg har tenkt på selv. Ja. Og det er sjelden jeg er liksom 100% fornøyd med ting jeg lager, og kan liksom gå tilbake og ikke analysere det på en måte, men sånn, ja, det kunne vært bedre, det kunne vært bedre, vi får prøve bedre neste gang. Mm. Så det er en ting jeg faktisk har jobbet med da, å bry meg mindre om de tingene, også selv da, om de tingene jeg har lagd. At ikke det går så hardt inn på meg hvis jeg er liksom, ok, jeg fikk til akkurat den overgangen, eller den sketsjen, eller den formuleringen, dette burde jeg sagt, åh, jeg glemte å ta med dette, den type ting da, at det holder meg mindre våken om nettene. Men da har jeg på en måte allerede hatt en sånn der prosess hvor jeg har vært kritisk til meg selv, og hvis noen andre er kritiske til meg selv da, så takler jeg på en måte den kritikken bedre. Fordi dette er, jeg føler kanskje ikke at jeg har vrengt sjela med, at det er mitt innerste meg de kritiserer da. Ja, sånn ja. Mm. Jeg tror kanskje det verste, eller det som er vanskeligst, det er hvis du blir kritisert for noe som du er litt usikker på fra før. Ja. Sånn hvis du på en måte har vært litt redd for kanskje dette her er litt sånn, og så kommer noen og sier at det er veldig sånn. Mm. Det kan treffe litt. Ja, jeg har jo blitt beskyldt for å være en has-been i 15 år, for eksempel. Ja, ja. Sånn burde gitt meg nå, eller sånn. Det er ikke så mye av det. Nei, det rammer alltid en eller annen innom som sier at jeg burde gitt meg for lenge siden. Ja, de tar feil da. Ja, men altså, for 15 år siden så traff det. Ja, men jeg skjønner jo, liksom, for det er jo en sånn ting man kan bli usikker på. Ja. Og jeg også kommer sikkert til å få de snart. Jeg husker jeg så den nye Karpe-filmen som var på kino. Jeg vet ikke om man fortsatt er på kino. Men de snakker jo en del om det. At de har holdt på lenge, liksom. Har vi fortsatt noe å komme med? Jeg tror det er en veldig naturlig ting når du har holdt på med noe en stund, da. Innenfor det samme. At du begynner å tenke litt det. Men jeg tror for min del så handler det mye om at, ok, jeg er innenfor journalistikk først, og så spill second. Mm. Og det er på en måte, folk er jo journalister hele livet, liksom. Hvorfor kan jeg ikke være spilljournalist hele livet? Nei, det er det. Nei, men jeg tror de som sier sånne ting, jeg tror det bunner i at de ser på spillet som noe som bare er for unge folk. Altså enten bare for barn og ungdom, eller for liksom folk i 20-årene. Mm. Og det er jo feil. Mm. Sånn har det liksom, sånn er det ikke. Nei, det er ikke det. Men sånn oppsummert så har vi et veldig hyggelig community. Det har vi. Veldig hyggelig community. Ja, altså, også et community som jeg føler ikke er redde for å si fra hvis de har forslag til forbedringer eller hvis de er uenige i ting og sånt. Så vi har fått mye konstruktive innspill. Det har vi. Og folk må ikke være redde for å komme med de innspillene. Nei, det setter veldig, veldig stor pris på det, rett og slett. Fordi det kommer fra et ønske om å hjelpe oss, eller å bidra, eller å være en del av liksom et større level-up community-familie-type ting, da, ikke sant? Mm. Og det er bare positivt. Ja, ja, hvis noen sier at liksom, ja, dere må slutte, dere må gi dere suger, det er ikke fullt så konstruktivt. Nei, det er ikke fullt så konstruktivt, det er helt riktig. Det kan man godt la være å si. Det kan man godt la være å si. Mm. Og så generelt, liksom, og det er også en ting jeg ikke bryr meg så mye om lenger, men som jeg kanskje brydde meg mer om før. Ikke drive og kommentere på utseende til folk. Nei, generelt på internett. Ja, til alle egentlig. Ja, sånn hvis jeg lager en video, så er jeg ikke interessert i å høre om hvordan jeg ser ut, hva jeg har på meg, sånne type ting. Nei. Det handler ikke videoen om. Nei, jeg fikk en kommentar på Twitter, og det er et godt eksempel da, på hvor lite jeg faktisk bryr meg om sånne ting nå.
Men som jeg kanskje hadde brydd meg mer om før. Det var en som kommenterte på et bilde jeg la ut at jeg burde farge skjegget mitt sånn at jeg så yngre ut. Og jeg har ikke noe behov for å se yngre ut for det første, for det andre så at jeg, whatever. Jeg tenker liksom litt at det kanskje er litt projection også. Jeg vet at ikke. De er usikre på at de ikke ser unge ut, og så vil de at alle andre skal liksom... Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Andreas i Nederlandshaget kom inn da og kommenterte. Jeg hadde ikke tenkt å kommentere det. Nei. Fordi jeg bryr meg så lite om den type kommentarer. Mm. Men det er jo generell greie liksom. Det er ikke noe vits å snakke om utseendet til folk, om de... la det gå på sak og formidling og sånt. Ja, hold heller de kommentarene til en... skal man si, en utseende fokusert kanal. Hvis det er kanaler som driver med beauty og sånn, så kanskje. Ja. Men det er fortsatt litt ekkelt. Mm. Ja, det er litt, jeg synes hele den greia er litt sånn der, det er så langt unna meg da. Mm. Og så den der, det er ikke, også, folk må gjerne få lov til å poste bilder fra helsestudio og fleksing av muskler og sånt. Det er helt greit. Jeg har ikke noe mot det, liksom. Nei. Men jeg har vært så... Altså, det har aldri vært i nærheten av å være aktuelt og holde på den måten. Og fiske etter kommentarer på hvor bra man ser ut, liksom. Mm. Det er jo mye med det man gjør, da. Mm. For egen del, liksom. Det, ja. Ja. Sånn er i verden litt, og det... Tenker ekstra mye på det med tanke på ungene. Dette er noe jeg og kona snakker mye om, altså. Mm. Kroppsfokus, hold det helt unna, liksom. Det kommer tidsnok av seg selv. Det gjør det, i aller høyeste grad. Ja. Så jeg vet ikke, nå sporer vi kanskje litt av på samtalen, men... Ja, men det er et veldig bra spørsmål, og veldig sånn relevant spørsmål. Fordi, altså, er man på internett, og de fleste er jo, uansett om man har en YouTube-kanal eller ikke, da. Alle har en online presence i 2022, nesten. Ja, og det er det som er verden i dag. Hvis du har en sosiale medier-konto, som til og med en som er lukket, så hva folk skriver til deg på det du legger ut på TikTok eller Instagram eller noe sånt, treffer liksom. Ja. Så vi må liksom bare jobbe med å være hyggeligere med hverandre. Ja, og det med tjukk hud og sånn, det er noen da som får det til, jeg er helt sikker på. Men for veldig, veldig mange så er den der... Folk på internett har tjukk hud, og det er en myte, føler jeg. Ja, vi skal ikke tolerere alt fordi vi er offentlige. Nei, for da blir man jo bare en sånn kald robot til slutt, hvis man har helt tjukk hud, liksom. Mm. Så det gjelder, det er som alt annet, bare være et menneske, liksom. Ja. Ja. Behandle hverandre bra, uansett om det er på tekst, eller video, eller virkeligheten, eller whatever. Mm-hmm. Be human. Be human. Yeah. Yes. Skal vi gå videre? Har du et spørsmål? Jeg kan ta et tips. Okay. Som jeg tenker jeg skal følge opp fra Endre Blekastad, som spør da til meg om jeg har lest eller hørt om trelege med problemet, The Three Body Problem, bokserien. Okay. Det er en fantastisk, realistisk sci-fi-serie som jeg tror kan være midt i blinken med tanke på hva du har fortalt om, blant annet Starfield. Og fantastisk, realistisk sci-fi er jo tre ord, uttrykk, som jeg synes høres veldig besnærende ut. Da våkner du. Da våkner jeg. Mm. Så dette skal jeg sjekke ut. Takk for bra tips. Jeg skal på høstferie i syden, og da tenker jeg at kanskje det blir tid til å lese litt. Ja, kult. Men så ungene prøver å lære seg. Jeg skal på ferie, jeg er aldri på ferie. Ikke sant? Skal til Disneyland. Ja. Fy faen, jeg gleder meg. Det blir bra, Carl. Det blir veldig bra. Det blir veldig bra. Ok, skal jeg ta spørsmålene til? Gjør det. Det er fra Silacoid på Patreon. Han skriver, hei, jeg følte en periode med for eksempel Bloodborne og Horizon Zero Dawn at DLC hadde noe for seg. Nå for tiden sitter jeg derimot med følelsen av at nesten alt av DLC ødelegger spillene mer enn de tilfører. Men har dere eksempler på DLC-er fra de siste 3-4 årene som faktisk har hatt like god kvalitet som hovedspillet, og som har gjort den totale opplevelsen bedre? Jeg vet ikke, har det vært en nedgående trend med DLC? Jeg vet ikke om jeg er helt enig i det. Altså, skiftet har jo på en måte vært litt det at man har begynt å tenke DLC veldig tidlig i utviklingsprosessen. Ja, men sånn føler jeg det har vært lenger. Ja, sånn har det vært lenger. Helt siden Mass Effect 3 hadde on-disk DLC, og det var masse debatt om det. Og... Nettopp. Ja, det har blitt verre, liksom. Nei, kanskje ikke verre, men det har blitt såpass integrert da, at man kan jo mistenke at mye bra innhold blir på en måte saksa fra hovedspillet for å kunne ha noe fett å tilby i DLC. Og det er det nok en del eksempler på, vil jeg tro da. Det er det. Så, ja, men så har du også eksempler hvor du har fått gode sidespor, for eksempel i Valhalla. Det har vært et par kule liksom, ting de har gjort der da.
Ja, for sånn som Valhalla er det vanskelig å beskylde for å ha holdt noe tilbake. De spillene er lange nok. Ja, de er lange nok. Men jeg vet ikke, jeg føler jeg reagerte mer på det før. Mm. At det var, at liksom innholdet ble holdt tilbake. Jeg har ikke så inntrykk av det nå. Men jeg vet ikke om det egentlig har blitt noe bedre, eller bare har blitt vant til at spillet er litt sånn. Ja, nei, de siste tingene jeg har spilt er jo Returnal Ascension, som var en, ja, det er glimrende delse. Det er en kul delse. Ja. Du har jo også Delicious Last Course til Cuphead. Ikke minst. Veldig bra delse. Mm. Så jeg føler nok at det, i hvert fall ofte nok, så kommer det fra riktig sted. Mm. Dette er et team som ikke har lyst til å forlate spillet, liksom. De har lyst til å tilby noe nytt. No Man's Sky. Ja, sant. Mm. Men jeg prøver å tenke på liksom, hvilke DLC-er jeg har spilt de siste 3-4 årene. Det er ikke så mange. Nei. For det er litt utfordring med å være anmelder, er at du fort må videre til neste spill, og så går du ikke tilbake. Mm. Men det står litt stille, egentlig. Jeg tror ikke jeg har spilt sånn kjempemange DLC-er de siste årene. Nei. Men det er jo sånn som Breath of the Wild sin, er jo awesome. Mm. Men det er jo lenger siden. Ja. Nei, jeg er litt usikker. Det, mm. Du har et eksempel på det med Assassin's Creed Mirage, hvor det blir jo da et betalt DLC-oppdrag, som følger med da, deluxe-utgaven av spillet også, ikke sant? Ja. Er Alibaba og de 40 røverne historietråd. Mm. Du hadde jo tilsvarende i Valhalla med Beowulf-historien. Sant. Rayman kommer til Rabbids lenge etterpå. Mm. Hadde vært kult hvis han var med fra start. Ikke sant? Mm. Så ja, jeg vet ikke. Jeg synes i hvert fall betalt DLC er bedre enn å stappe spillene full av mikrotransaksjoner og lootboxer. Ja, det synes jeg også. Så, når det er veldig tydelig definert hva du får. Ja. Og jeg tenker også nå om jeg har nettopp begynt å spille Xenoblade, og det har jo fått masse lovt DLC fremover. Mm. Det er jo litt distraherende at liksom det kommer flere spillbare characters til spillet sånn etter at du har rundet det. Ja. Det er litt rart. Det er litt rart. Smash DLC er et bra eksempel på kul DLC. Det fikk jo hele internett å eksplodere hver gang det skjedde en ny figur. Mario Kart 8 Deluxe. Ikke minst. Mm. Det kunne jo vært et eget spill. Kunne faktisk det. De 64 nye banene, eller hva det er. Er det ikke 48, eller husker jeg feil? Det er i hvert fall dobblet av det som var i spillet. Ja. Jeg husker ikke om det er 48 eller 64, men nei. Det er mange. Mange i hvert fall. Mange baner. Mm. Men nei, det er med DLC som med mye annet at det er veldig riktig måte å gjøre det på, og veldig feil måte å gjøre det på. Mm. Jeg så nå også at Nintendo utsatte jo golf-utvidelsen av Switch Sports. Ja, den er litt rar. Ja, for det burde litt, føler jeg kanskje burde vært med fra starten av. Ja, det var vel med i Wii Sports? Ja da, det var det. Tror jeg. Ja, jeg tror jeg mener jeg har spilt golf på Wii Sports. Ja, det kan hende, jeg vet ikke. Men alright, vi er ikke helt enige i premissa altså. Nei, jeg føler ikke det er en nedgående trend. Nei. Nødvendigvis. Men det er jo andre ting da, som mikrotransaksjoner og NFT-er og ting som har blitt verre. Ja, og det er i hvert fall en helt klar trend at spill får DLC, og at utviklerne og utgiverne ønsker å strekke ut den perioden hvor de faktisk tjener penger på det de har investert liksom, så mye tid og ressurser i da, over en lang periode. Mm. Det er jo en helt åpenbar trend. Det er sant. Både med sesonger og games as a service og DLC og shops og alt mulig rart. Alt det greiene der. Ja. True that. Skal vi ta et siste spørsmål, Carl? Ja. Det er fra selveste Fjøsnissen. Fjøsnissen? Oi, fra nissen? Mm, på Discord-serveren vår, okay. som spør da. Hvis dere var toppsjefen i Telltale, og hadde makten til å bestemme hva det neste spillet dere skulle basere seg på, hvilken film eller tv-serie hadde dere valgt da? Personlig hadde jeg elsket et Telltale-spill basert på Breaking Bad, fordi den serien har så mange viktige valg og avgjørelser, så den historien kunne gått i utrolig mange forskjellige retninger. Hmm. Var det godt valg med Breaking Bad der, hvis det skal være tv-serie eller film? Det er sant. Men Twin Peaks. Twin Peaks, den er veldig bra. Den er veldig bra. Jeg ville lagd en ny sesong av Game of Thrones. Ja. Jeg synes det var litt lite med bare en sesong der. Ja. Jeg likte liksom det gikk jo ganske til helvete på slutten, så det er ikke så, kanskje så mye igjen å ta av, men jeg følte at de liksom bygde opp til et eller annet da, kunne som aldri ikke, kom. Ja, kunne ikke laget en ny siste sesong av tv-serien, men som spill. Ja, kanskje det som spill, ja. Ja, mm-hmm. At det slutter liksom der sesong, er det 4, 5? Ja, jeg synes det var bra lenger enn det, var det ikke det? Ja, men hvilken sesong var det de slutta med? Var det den siste sesongen, var det 7?
6? Siste var 8. 8, ja. Så etter sesong 7, der startet spillet, ikke sant? Ja. Og så bare... Eller... Jo, det, jeg tror det var 8 sesonger. Jeg husker ikke. Nei, slutt i neste siste sesong. Start etter slutten på neste siste sesong, i hvert fall. Mm. Og så dra den litt mer ut. Ja. Jeg har vel hørt George R. R. Martin si at... siste sesongen burde vært 3 sesonger, har han sagt. Ja, men det er jeg enig i. Mm. For det skjedde alt for mye på alt for kort tid. Ikke sant? Mm. Nei, jeg kommer ikke forbi Twin Peaks også. Det hadde vært en så utrolig fet... Ja. Nå, akkurat nå, på grunn av Rings of Power, så har jeg lyst på en Ringenes Herre Telltale-serie. Mm. Ja. Enten i First Age, eller liksom kanskje omtrent samme tid som serien er. Mm. For det er jo... Det er ikke mangel på kule ting i den historien å ta fra. Ja, det er sant. Det er jo ekstremt mye lore i Ringenes Herre. Mm. Så det er kanskje... The Matrix. The Matrix kunne funka. Altså, du kan jo egentlig putte det meste i Telltale. Hva som helst. Ja. Men jeg liker det når det er ting som har litt, kanskje litt sånn overnaturlig eller litt sånn tøffe sideelementer. Mm. At det er litt sånn, det er noe der. Ja. Severance. Kanskje man skulle få noe action. Det er ikke sånn actionfylt serie, men det er jo litt sånn ja. Intrigue og mystisk. Åh, oh, hear me out. Sex Education. Sex Education Telltale. Ja. Det er gøy. Det har vært fett. Med romance options. Ja. Ja. Da kan du ikke spille som Otis, da må du spille som en annen. Ja, det er mange å ta der. Det er veldig mange. Så. Ja, det er ikke dumt. Det hadde vært kult. Mm. Eric, kanskje, som hovedperson. Ja, det hadde vært fett. Det er det gøy. Mhm. Eller Amy. Amy som hovedperson i Sex Education, det hadde vært veldig morsomt. Ja, det hadde også funket. Så kan du ha sånn bak i minigame hvor du lager sånn disgusting ting. Og det. Ja, som blir gradvis bedre. Ja, som blir gradvis bedre. Mm. Blir flinkere. Mm. Ja. Nei, men der er det noe. Eller Euphoria. Oi. Det hadde blitt mørkt. Ja, det hadde blitt veldig mørkt. Veldig dystert. Mm. Da må man få med Zendaya da. For det er ikke Euphoria uten henne. Nei, det kan ikke være Euphoria uten henne. Det er, åh, herregud, den serien er bra, ass. Den er det. Jeg var enda mer begeistret for første sesong enn andre, men den er fortsatt veldig, veldig bra. Ja, jeg likte det sesong 2 nesten like godt. Jeg synes det er utrolig sterkt, altså. Det er kjempebra. Mm. Hva heter du veninna til Zendaya i den serien? Hun som hadde skuespillet. Ja, hun kunne vært hovedpersonen i et Euphoria-spill. Ja, for det hadde vært fett. Mhm. Det hadde vært fett. Det er en av de som ikke er liksom front and center i serien, ja, men som er liksom i bakgrunnen. Ja. Mm. Ja, det hadde kunne funket kjempebra. For, ja, det er godt valg. Godt valg. Da har vi mange forslag til Telltale. Ja. Så hvis dere hører på Telltale, get to work. Mm. Men ikke jobb så mye at dere blir lagt ned igjen. Nei, jeg lurer på hvem som jobber der nå. Det er jo helt nye folk, er det ikke det? Ja, det er nesten mye. Jeg tror det er nesten bare nye folk. Jeg vet ikke om de har beholdt så mange av de originale folka. Nei, de fikk jo... Sparken plutselig på dagen, veldig mange av dem. Det var en veldig, veldig kjip historie. Det var det. Mm. Skal du ta rulleteksten? Jeg kan prøve. Ja. Jeg kan se hvor langt jeg kommer. Mm. Dette har vært en podcast utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sande Klarsen og framført og arrangert av Kyosho Orchestra. Oh, yes. Vignettene er laget av fantastiske Martin Erfjord. Ja. Og så har vi har en Patreon, som er der vi får inn de midlene vi trenger for å fortsette. Ja, og den er helt essensiell for oss å fortsette. Jeg håper folk forstår det også. Selv om vi har et samarbeid med Good Game, så er vi fortsatt veldig avhengig av Patreon. Ja, vi jobber med å kommersialisere innholdet vårt, men for å komme dit så må vi liksom brette opp ermene nå et år til, og jobbe hardt da, og det gjør vi bak kulissene, så det jobber vi masse med det. Fortsatt en svær tavle med to-do-liste ting på døra vår. Ja, det er fortsatt ikke sånn da at folk bare banker på den døra med koffert fulle av penger for innholdet vårt. Bare vær så god, den skal dere bare få. Ja, det er dyrt å drive en sånn redaksjon som vi gjør. Det er det, og vi bruker mye penger nå. Ja, og det er fordi vi har da inntektene fra Patreon, så kan vi gjøre det. Og det er amazing. Det er amazing. Ja, altså vi er en helt sånn unik, superheldig posisjon i Norge, ja. Som har den Patreon-backingen vi har, og den betyr alt, rett og slett, for oss. Mm. Så det, og den finner du på patreon.com/levelupnorge. Der kan man gå inn og backe oss med så mye eller så lite man vil. Det er helt riktig. Med forskjellige reward tiers og sånne ting. Vi har bakomfilmer, vi har Q&A-streams, som litt sånn avhengig av beløp, så kan du få tilgang til litt exclusive content. Oh yes.
men ikke for mye, for det er viktig for oss at liksom, det også er mye som er tilgjengelig for alle. Mm. Og så har vi jo da en Discord, discord.gg/levelupnorge. Norge. Mm-hmm. Og så har vi Twitch, som vi streamer av og til. Vi streamer jo begge presskonferansene i helga. Mm. Ikke helga. Det var ikke helga, jeg er så forvirret på dager nå. Det var tirsdag. Tirsdag var det, tirsdag, ja. Det var ikke helga. Åh, der har jeg lyst til å tease også at nå har jeg fått på plass de der lydisolerende platene på veggen hjemme, på hjemmekontoret mitt. Nice, det har jeg også. Og det betyr at nå kan jeg begynne å streame hjemmefra. Nå kan du streame hjemmefra. Ja, og det er også så markant forskjell altså. Ja, det er det. I hvert fall i et så lite rom, ja. Så er det, de har utrolig mye å si. Åh, det har blitt så pent, Karl. Det har blitt så pent. Kult. Du må ha en sånn liten omvisning med webcamen første gang du streamer. Mm, jeg sendte video på Messenger-gruppa vår. Ja, den, den. Ja, jeg har ikke sett den nå. Nei, skal jeg se. Det har blitt kjempepent. Kult, kult, kult. Det er så bra. Så det kan du finne på twitch.tv/levelupnord. Mm-hmm. Det er litt sånn vanskelig å huske hva som er nord om Norge. Vi prøver. Ja da. At Twitch er i hvert fall Level Up Nord. Det er det. Og Instagram også, Level Up Nord. Ja, YouTube-kanalen vår er også Level Up Nord. Det er den. youtube.com/levelupnord. Mens spreadshirt-shoppen vår er jo ikke det. Det er levelupnorge.myspreadshop.no. Det stemmer, der tror jeg. Shoppen vår. Ganske sikker på det. Yes. Mm. Og så har vi også en ganske ny hjemmeside, som er automatisk oppdatert med alt det nye vi lager. Mm-hmm. Den er lvup.no. Så den er i hvert fall lett å huske, lvup.no. Ja, det kan hende vi var på et møte i går. Det kan hende at det vil begynne å dukke opp litt levelup-innhold på gamer.no også. Det er sant. Det blir sånn krysspromotering. Yes. Det blir spennende å se hvordan det går. Mm-hmm. Skummelt med sånn nytt publikum og sånn. Ja. Det er ikke sikkert de er like hyggelige som Level Up Community sitt publikum. Kanskje alle hater oss, Karl? Det kan hende. Mm. Bare ser Level Up content på gamer og de bare, what's this shit? Hvorfor prater de som om vi kjenner de? Hva er den der Rune Hasbin har gjør på gamer.no? Lever han ennå, liksom? Lever han ennå? Ja. Ja. Ja, nei, det blir spennende. Det blir spennende tider. Det er det også. Jeg vet ikke om vi var noe vi glemte nå, eller har vi gått gjennom alt? Jeg tror vi har vært gjennom. Ja, jeg tror det også. Da gjenstår det bare å takke for at du hørte på denne podcasten, og så ses vi igjen neste uke.